Okay, hey, willkommen. Hey, willkommen Folge 1, Programmierungsgang. Sehr schick. Oh mein Gott. Hey, hallo. Hey, hier ist mein Mann. Ja. Guten Tag. Noch eine Schlüssel für den Bauern. Okay. Aus. Kein Kinder. Wie kann man das realistisch sehen vor Norsch, gell? Kann man hier, oder? Nur ein Schlitt mit Bahnbürste. Das bedeutet, okay, nur ein Schlitt mit so einem Enkelpiss. Das ist schon richtig, richtig bra. Okay. Na, wie büge ich auf einem, der ist nicht so ein Kunstkörper. Man, die bleibt större und större Ding auch so. Okay. Om vi vil bruke noe nytt, og i dag skal vi lære oss litt funksjoner neste steg, og vi skal lære oss litt om arrays. For det trenger vi veldig mye i spillutvikling, eller app-utvikling og sånt. Arrays heter det. Arrays. Det heter arrays. Det skal vi lære. Litt en kommentar her. Ok. Men om vi vil lage et nytt prosjekt, da vet vi begynner med using namespace. Using namespace std. Fordi vi vil jo ikke bruke std. Vi vil bruke cout. Det vet vi. Og for eksempel, vi vil lage et prosjekt som lager flere navn eller flere tall i en pakke. For eksempel, vi har hatt variabler, for eksempel, dere kan bare kikke litt hva jeg gjør. Vi har variabler, for eksempel name eller sånn, eller string student, sånn, eller vi hadde int number one, så, eller vi hadde double weight, for eksempel, kan vi ha. Men, hva gjør vi om vi vil lage en hel samling av forskjellige navn? Eller vi har en samling av forskjellige fiender i en dataspill? Eller vi har en samling av masse forskjellige verdier som er viktige, statistiske verdier som er viktige? Eller vi har en samling av vektorer som vi vil prosessere? Eller vi har en samling av, Markus, for eksempel, forskjellige tall som du ville sortere eller på ditt spil, eller sånn. Ja? Eller sånn. Så om vi har en samling av ting, den første sorten av samling, og det den enkleste sorten av samling, så kan vi lære oss masse forskjellige varianter av samlinger. Og den første tingen som finnes der, den heter array. Og array er viktig for alle programmeringsspråk. Okay? De ting som vi lærer oss, de kan vi jo alltid bruke i alle programmeringsspråk. Okay? Og hvordan skriver man en array? For eksempel, om vi vil lage en samling av forskjellige navn, da kan vi skrive string names, sånn, og sen lager vi den parentesen. Og sen beskriver vi hvor mange vi trenger. For eksempel 5. Så det kunne bety, ok, jeg vil lage en samling hvor jeg har, eller sånn som pakke, hvor jeg har 5 forskjellige navn der inne. Det kan jeg gjøre. Eller jeg kan lage, ikke string, kanskje double numbers, eller grades, eller sånn kan jeg skrive. Stats, ja, akkurat det. Health points, stats, whatever. Det er veldig viktig, sånne ting. Og det vil jeg ha, da vil jeg ha for eksempel 3, eller sånn. Hvor mange har de til Markus? Da har de jo sånn 4 forskjellige... 4 tellinger. 4 tellinger, ja. Det kan de også. Så for eksempel int... hvor kunne du si det på engelsk? Det er sånn... Dice count, eller sånn, eller? Dice count. Dice, ja, men det er et par av tellinger. Nei, sant. Det er sant. Markus, du er så flink. Utrolig. Så bra at vi har Markus her, det er viktig. Om dere vil ha noen prototyp, bare snakke med Markus. Ok. Så
Jeg håper dere forstår hva en area innebærer. Hva er en area? Hva merker du? Det er enkelt å forstå det. Area er bra. Paul, enkelt det. Veldig viktig, som sagt, det er ikke C++, ok? Det er for alle programmeringsspråk. Det finnes i Java, det finnes i Python, fant vi det? Det så. Okay. Så, det finnes i alle programmeringsspråk. Og det ser alltid litt forskjellig ut, men jeg synes den fineste måten er i C++, eller faktisk i Java også, synes jeg ganske fint. Så, ikke overalt. Men, om man har forstått en array, da kan man gjøre masse forskjellig. Og vi begynner med for eksempel en hel enkel versjon. Vi vil samle inn data, for eksempel health points. Vi har tre forskjellige health points, og vi vil kalkulere den gjennomsnitt av de forskjellige health points. Eller så. Det kan vi gjøre. Og da begynner vi. Hvordan kan vi gjøre det? Så to ting kommer å bli viktig. Om vi har arrays, da har vi ofte for loops ved siden av. Hvorfor det? Fordi vi vet allerede, når vi har en for loop, da vet vi kan gå gjennom, eller vi kan gjøre ting om og om igjen, så ofte vi vil. Og det er jo, om vi vet, ok, vi har tre forskjellige health points, da kan vi gjøre ting om og om igjen, for eksempel. Så det er ofte, om vi bruker arrays, da bruker man ofte for loops. Det er veldig viktig. Så, jeg vil for eksempel første versjon, hva jeg vil vise, er hvordan kan vi laste inn, eller få de tre health points inn der. Det kan vi gjøre. Og da vet jeg jo, ok, jeg kunne skrive, give me your health point. Health point. Jeg begynner veldig enkelt. Okay? Give me your health point. Og da vet jeg, jeg kan i stedet av \n, kan jeg skrive endel. Det kan jeg skrive. Og sen vil jeg egentlig få noe med cin. Cin, noe med health point. Men den strukturen her, den kan jeg pakke inn i en for loop. For jeg vil jo egentlig, ok, første health point, andre health point, tredje health point. Det vil jeg få. Og da er det kjempeviktig at man forstår hvordan en array fungerer. Det er veldig viktig for oss. Og da er en ting som er viktig, og det skriver jeg i en kommentar, at man forstår. Første posisjonen i en array, og det er for alle arrays i alle programmeringsspråk. Første posisjonen, altså first position, is health points 0. Som sagt, i programmeringsspråk, da begynner vi alltid å telle på 0, eller telle med 0. Vi begynner det på 0. Så den første posisjonen i en samling, i en array, er alltid 0. Og second position, og så videre, is health points 1, og så videre. Så den health points, som har tre forskjellige verdier, går egentlig bare til health points til 2. Den går der. Ikke lengre. Så det er en ekstremt viktig ting, for alle, det finnes tre health points, men den går ikke til health points 3. Den går ikke det. Så den går bare til health points posisjon 2. Så det er veldig viktig. Om vi lager en array, så kan vi lage det health points 3. Men posisjonen health points 3 finnes ikke. Ok? Ja, samme spørsmål. Det er sånn. Så du gjør det. Markus, forstår du? Easy? Bra. Bra. Easy. Ok, så bra. Så det kan vi gjøre. Så det er give me your health point, give me your bla bla. Da kan vi skrive, vi trenger noen forlopp, vi vet. Markus er jo flink med forlopp, Markus. Ja, du liker det. Det er sånn.
Vi vet, okay, om vi vil lage en forlog, da lager vi en i. Det er ofte når vi vil telle litt opp og ned, da er det ofte lurest at vi lager en i. Og da er det faktisk lurt nå at vi begynner med 0. Det, og det gjør man det ofte. Første posisjonen i en forlog, da er alltid den posisjonen hvor vi begynner. Og det er faktisk 0 er jo. Sen sa vi, ok, hvor ofte skal vi, hvor lenge skal vi telle opp? Og da er i mindre, så lenge i er mindre enn 3. Okay? Fordi du begynner med 0, 1, 2. Og da er det 3 ganger. Okay? Altså 0, 1, 2. Og så lenge det er i mindre enn 3. Og siste biten sa vi, siste delen er i pluss pluss. Hva? Akkurat, ja. Når den får loopen, eller når den har gjennomgått en gang, da blir det, i begynnelsen er det 0, sen blir det 1, sen blir det 2. Så det går alltid opp 1. Selvfølgelig finnes det i minus minus også. Ja. Så vi kan jo ta det inn her, Ctrl X, så, give them your health point, og sen, det som er altså lurt når man jobber arrays og for loops, det er veldig lurt, for nå kan vi bare skrive, i stedet at du skriver health points 0, health points 1, health points 2, health points 100, vi kan skrive health points med posisjon i. For i teller jo opp automatisk, og den begynner med 0, og den går til 2. Så jeg kan automatisk generere og få de health points automatisk inn i min samling, i min array. Og da har jeg en pakke etterpå, en pakke med 3 forskjellige health points. Og det kan faktisk du, Markus, også gjøre, sånn at det er så det mener. For det var det som jeg mente. Akkurat det sen kan vi bare se. Sorterer vi det, den pakke, og sen tar du ut de ting som det er. Nei, det er viktig at du ser det ut. Sånn, ja. Så det er veldig viktig. Og overalt i verden, spiller ingen rolle hvor vi jobber med, spiller eller epidikling eller det, siden vi trenger arrays hele tiden. Ja, vi trenger større samlinger, men det er veldig, veldig viktig. Så jeg skal vise masse forskjellige ting. Så vær så snill også at dere kanskje enten dere skriver det ut, altså output igjen. Så, og det er ofte, når man bruker en forloop, da bruker man en annen forloop i tillegg. Ofte når man bruker en forloop og får inn data, og så kan man bruke en forloop og få out data. Det kan man gjøre. Det var etter man har lagt det inn, og så kan man skrive det ut. Eller at dere kanskje bruker en annen array og får data inn igjen også. Så vær så snill, test litt, prøv litt hvordan at dere blir vant til å lage en array, og sen skriver det enten ut, eller får data inn. Bare flere minutter, bare teste litt, lage litt. Det er sånn... Ok, ja, bare... Okay. Stoppa først.